Hei, Erik. Kan jeg snakke litt med deg? Selvfølgelig, Anna. Hva gjelder det? Jeg er litt bekymret for klassen min. Elevene mine virker veldig umotiverte i det siste. Å ja, jeg forstår hva du mener. Jeg har merket det samme i min klasse. Hva tror du det kan være? Kanskje fordi det er vinter ute, folk blir trøtte. Ja, det er mørkt og kaldt, ikke lett for barna. De syns nok det er vanskelig å konsentrere seg. Har du prøvd noe nytt i timene? Jeg har brukt spill og gruppearbeid. Men det er fortsatt stille i timene. Kanskje vi kan lage en prosjekt sammen? Det er en god idé. Elevene liker samarbeid. Vi kan lage et lite prosjekt om norsk kultur. Ja, kanskje om 17. mai eller typisk norsk mat. Perfekt. Barna elsker aktiviteter med mat. Vi kan lage vafler og lære om tradisjoner. Det kan motivere dem til å delta mer i timen. Jeg tror også at de trenger mer ros. Ja, litt mer oppmuntring hjelper alltid. Noen elever er også sjenerte og vil ikke svare. Kanskje vi kan jobbe mer i små grupper. God idé. Mer trygghet får dem til å snakke. La oss lage en plan sammen denne uken. Ja, vi kan møtes etter skoletid i morgen. Takk, Erik. Det hjelper å snakke med deg. Bare hyggelig, Anna. Vi klarer dette sammen. Barna vil nok merke forskjell snart. Jeg gleder meg til å se hvordan det går. Det gjør jeg også. Takk for praten. Ha en fin dag videre, Anna. Harald, hva har du alltid i skapene våre? Jeg liker å ha pasta og ris her hjemme. Ja, det ser jeg. Hvorfor pasta? Pasta er lett å lage hvis vi har dårlig tid. Vi kan lage mange forskjellige retter med det. Det er sant. Hva med hermetikk? Jeg kjøper ofte tomater på boks og bønner. Du har også mye mais her. Mais er godt i salat eller til taco. Jeg liker også å ha knekkebrød i skapet. Ja, knekkebrød er sunt og varer lenge. Hva med frokostblanding? Jeg pleier å kjøpe havregryn. Vi spiser jo mye grøt på morgenen. Sant nok. Hva slags te har vi egentlig? Vi har sort te og litt grønn te. Og kaffe, selvsagt, det må vi ha. Kaffe er viktig, det må aldri mangle. Hva med noe søtt? Har vi sjokolade? Ja, jeg kjøpte melkesjokolade i går. Bra, for jeg får ofte lyst på litt sjokolade. Har vi nok supper på boks? Vi har tomatsuppe og kyllingsuppe. Det er perfekt på kalde dager i Oslo. Vi bør kanskje kjøpe mer ris? Ja, ris bruker vi ofte til middag. Jeg ser vi har litt pasta igjen. Vil du skrive pasta på handlelista? Ja, det gjør jeg. Og kanskje litt linser. God idé. Linser varer lenge og er sunt. Vi har mye mat, men det er lurt å planlegge. Helt enig. Da er vi alltid forberedt hjemme. Hei, vet du, dette er min første reise alene. Virkelig? Hvor skal du reise hen? Jeg skal til København for første gang. Så spennende. Har du reist utenlands før? Nei, jeg har bare vært i Norge før. Jeg er litt nervøs, men også veldig glad. Det skjønner jeg godt. Har du pakket alt du trenger? Jeg tror det. Jeg har pass, penger og billett. Bra. Husk å ta med deg ladere og tannbørste også. Ja, jeg har pakket dem, og noen gode bøker. Hva gleder du deg mest til i København?
Jeg vil se den lille havfrue og spise danske kaker. Det høres deilig ut. Skal du bo på hotell? Nei, jeg skal bo på et lite pensjonat i sentrum. Smart. Da kan du gå rundt og oppdage byen. Ja, jeg liker å gå og se på nye steder. Reiser du ofte med fly? Nei, dette er bare andre gang jeg tar fly. Du lærer fort. Har du reist sammen med familie før? Ja, med foreldrene mine, men nå reiser jeg alene. Det er modig. Jeg husker min første tur alene. Var du også nervøs? Ja, litt. Men det gikk veldig bra til slutt. Det håper jeg også. Jeg gleder meg til å prøve nye ting. Du kommer til å få mange fine opplevelser. Takk. Jeg skal ta mange bilder og lage reisedagbok. Kjempebra idé. Kan jeg få se bildene når du er tilbake? Selvfølgelig, jeg lover å vise deg dem. God tur, Julie. Vi ses når du kommer hjem. Takk, Erik. Ha en fin dag videre. Takk, og lykke til med reisen. Takk, det trenger jeg. Ha det godt. Hei, Olav. Hvordan går det med studiene dine? Hei, Ingrid. Det går bra, men jeg er litt usikker nå. Å, hva tenker du på? Jeg vet ikke om jeg vil fortsette å studere. Noen ganger vil jeg bare begynne å jobbe. Skjønner. Hva studerer du igjen? Jeg studerer økonomi her på universitetet. Det er jo et nyttig fag. Men hvorfor vil du jobbe nå? Jeg føler meg litt lei av å lese hele tiden. Og jeg har lyst til å tjene egne penger. Det forstår jeg godt. Jeg har også tenkt det samme noen ganger. Men jeg liker egentlig studentlivet. Er du aldri lei av eksamener og oppgaver? Jo, det er slitsomt, men jeg liker å lære nye ting. Hvorfor valgte du å studere psykologi? Fordi jeg vil jobbe med mennesker og forstå dem bedre. Synes du at utdanning er viktig? Ja, jeg tror det blir lettere å få en god jobb senere. Jeg er enig, men det virker så langt til å bli ferdig. Jeg har snakket med mamma om det. Hun mener jeg bør fullføre. Mammaer har ofte rett. Noen venner av meg jobber allerede i Oslo. Hvordan liker de det? De sier det er spennende, men også stressende noen ganger. Kanskje jeg kan prøve en deltidsjobb først? Det er en god idé. Mange studenter jobber litt ved siden av. På den måten får du erfaring og kan tjene penger også. Ja, jeg kunne jobbe på en kafé eller noe sånt. Eller kanskje på biblioteket her på universitetet. Takk for gode råd, Ingrid. Bare hyggelig, Olav. Det hjelper å snakke om det. Ja, nå føler jeg meg litt lettere. Takk. Vi er jo studenter sammen, vi må hjelpe hverandre. Hei, Anna. Hvordan går det med deg etter reisen? Hei, Erik. Jeg er litt trøtt, hvis jeg skal være ærlig. Forstår deg godt. Ferien ble ikke helt som vi tenkte. Nei, først mistet vi bagasjen på flyplassen i Oslo. Vi måtte vente så lenge for å få kofferten tilbake. Ja, og det var stress å være uten klær første dagen. Hotellet her på balkongen er koselig, heldigvis. Ja, jeg liker utsikten. Det er fredelig. Jeg hadde gledet meg til stranden, men det regnet mye. Har du noen gang opplevd så dårlig vær på ferie før? Ikke så mye. Jeg savner solen i Bergen. Men jeg likte å lese reiseguiden mens det tordnet. Sant. Vi fant mange gode tips der. Jeg er glad vi besøkte museet i går. Museet var spennende.
Jeg lærte mye om byen. Men jeg skulle ønske vi kunne bade i sjøen. Ja, jeg også. Kanskje får vi sjansen før vi drar. Hva syntes du om maten på hotellet? Frokosten var god, brødet og syltetøyet smakte hjemmelaget. Og de norske vaflene til kaffen i dag, så godt. Ja, det var virkelig hyggelig å sitte her ute med kaffe. Neste gang vil jeg reise om sommeren, ikke høsten. Kanskje til Stavanger eller Tromsø. Det høres ut som en god idé. Til tross for problemene har vi hatt fine øyeblikk. Ja, jeg er enig. Vi lo mye sammen, og jeg har gode minner. Litt eventyr hører ferien til, selv om alt ikke går som planlagt. Sant nok. Alt er bedre når vi er sammen, Anna. Vil du ta flere bilder her ute før vi pakker? Ja, utsikten fra balkongen er så flott nå. La oss prøve å glemme stresset og nyte resten av dagen. Enig. Vi lager vår egen sol, selv om det regner. God morgen, Olav. Du ser litt bekymret ut i dag. Hei, mamma. Jeg er bare litt stresset før eksamen. Å ja, det er helt normalt å føle det slik. Alle på skolen snakker om hvor vanskelig prøven blir. Eksamen kan være utfordrende, men du har forberedt deg godt. Jeg prøver å lese hver dag, men jeg blir fort sliten. Husker du å ta pauser mellom lesingen? Kanskje ikke nok. Jeg vil jo gjøre det bra. Resultater er viktige, men helsen din er viktigere. Noen ganger klarer jeg ikke å sove fordi jeg tenker på eksamen. Vil du at vi lager en plan sammen for de neste dagene? Det hadde kanskje hjulpet. Jeg liker å ha kontroll. Vi kan dele opp fagene og sette små mål. Etterpå kan vi unne oss litt sjokolade. Det høres deilig ut. Kan vi starte med norsk først? Selvfølgelig, Olav, jeg kan hjelpe deg med diktaten. Takk, mamma. Hva gjorde du for å slappe av før eksamen? Jeg gikk turer i skogen og lyttet til musikk. Det høres fint ut. Jeg liker også å høre på musikk. Kanskje vi kan lage en spilleliste sammen? Ja! Da blir det morsommere å lese. Husker du å drikke nok vann og spise mat når du leser? Noen ganger glemmer jeg det. Jeg er mest opptatt av bøkene. Hjernen jobber bedre når den får mat og drikke. Kanskje vi kan lage en kopp te før du starter? Ja, takk. Kan jeg få litt honning i teen? Selvfølgelig, her er teen og litt frukt også. Takk, mamma, du er snill. Jeg føler meg litt roligere nå. Det var bra å høre, Olav. Du klarer dette. Jeg skal gjøre mitt beste. Takk for at du hjelper meg. Jeg er alltid her for deg. Sammen er vi sterke. Kan vi lese matematikk neste gang? Ja, vi tar en ting om gangen. Nå starter vi med norsk. Martin, har du tenkt mer på universitetet? Ja, mamma. Jeg ser på brosjyrene nå. Du har mange valg. Hvilke steder ser du på? Oslo og Bergen. Oslo virker spennende. Oslo er langt unna. Føler du deg klar for det? Jeg vet ikke helt. Det er nytt å bo alene. Det blir litt stille hjemme uten deg. Jeg vet, mamma, men det er gode muligheter der. Hva liker du med Oslo universitet? Det har mange studier, og byen er stor. Tror du det er lett å få venner der? Kanskje. Jeg håper å finne studenter fra Norge. Kommer du til å savne oss mye? Ja, men jeg kan ringe ofte. Det er hyggelig å høre, Martin. Hva med Bergen? Det er nærmere. Ja, Bergen er fint, og det regner mye der.
Mange fra vår by studerer også i Trondheim. Jeg vet, men det føles litt langt for meg. Å bo borte gjør deg mer selvstendig. Det er sant. Jeg kan lære å lage mat selv. Du kan alltid komme hjem i feriene. Det gjør meg glad. Da savner jeg ikke hjem så mye. Vi savner deg også, men jeg vil at du skal være glad. Takk, mamma. Jeg vil også gjøre dere stolte. Du kan spørre oss når du trenger hjelp. Det er godt å vite. Jeg er litt nervøs. Det er normalt å være nervøs. Jeg tror du klarer det fint, Martin. Takk, mamma. Det betyr mye for meg. Vi kan se litt mer på kartet sammen. Ja, gjerne det. Jeg liker å planlegge med deg. Uansett hvor du drar, er du alltid velkommen hjem. Takk, mamma. Dere er verdens beste familie. Hei, Ingrid. Hvordan gikk første dag på den nye skolen? Hei, pappa. Det gikk ganske bra, tror jeg. Var du nervøs før du dro i dag? Ja, jeg var litt spent og redd samtidig. Det er helt normalt å være nervøs første dagen. Alle virket veldig hyggelige, så det hjalp mye. Fikk du noen nye venner, kanskje? Ja, jeg satt ved siden av en jente som heter Elise. Hun bor faktisk bare noen gater unna oss. Så koselig. Snakket dere mye sammen? Vi pratet i friminuttene og lo litt sammen. Hva syntes du om lærerne dine? Læreren i norsk virket veldig snill. Matematikklæreren var streng, men forklarte godt. Hva gjorde dere i første time? Vi presenterte oss for klassen og fortalte om oss selv. Fortalte du at du liker å spille håndball? Ja, og mange andre spiller også håndball. Så gøy! Kanskje dere kan trene sammen en dag? Det hadde vært moro. Jeg gleder meg allerede. Hvordan er skolebygningen her sammenlignet med den gamle? Denne skolen er mye lysere og har større klasserom. Og klasserommet ditt, er det fint? Ja, det er nytt og med store vinduer. Hva spiste du til lunsj i dag? Jeg hadde matpakke med brødskiver og ost. Et typisk norsk skolemåltid. Ja, og Elise hadde med seg epler og yoghurt. Fikk du vite noe om fritidsaktiviteter på skolen? Ja, det finnes mange klubber man kan bli med på. Jeg vil prøve å bli med i skolekoret også. Det høres kjempebra ut, Ingrid. Jeg er stolt av deg. Takk, pappa. Det føles bra å være her. Hei, Erik. Så koselig å se deg hjemme igjen. Hei, mamma. Det er godt å være her. Hvordan går det i leiligheten din i Oslo? Det går fint, men det er litt stille noen ganger. Spiser du nok når du bor alene? Ja, men det er ikke så lett å lage mat hver dag. Hva lager du til middag vanligvis? Ofte pasta eller ris med grønnsaker. Det er bra. Lager du noen ganger kjøtt eller fisk? Ikke så ofte, det tar lang tid å lage. Har du prøvd å lage kjøttkaker eller fiskekaker? Nei, jeg vet ikke helt hvordan jeg gjør det. Vi kan lage det sammen en dag hvis du vil. Det hadde vært fint. Jeg savner hjemmelaget mat. Spiser du frokost hver morgen? Noen ganger. Noen dager bare kaffe og et eple. Du må spise bedre frokost, det er viktig. Ja, jeg vet. Jeg skal prøve å være flinkere. Hva har du i kjøleskapet ditt nå? Litt melk, ost, yoghurt og noen grønnsaker. Har du nok brød og pålegg? Ja, jeg kjøpte brød på Kiwi i går. Bra. Bruker du opp maten, eller kaster du mye?
Jeg prøver å bruke alt, men noen ganger blir noe gammelt. Det er lurt å lage handleliste før du kjøper mat. Ja, det hjelper å planlegge ukens måltider. Lager du noen ganger middag til venner? Ja, vi har spist taco sammen noen ganger. Det er alltid hyggelig med tacokveld. Ja, det er enkelt å lage og godt å spise sammen. Neste gang kan du invitere meg på middag. Det skal jeg. Da kan vi lage noe godt sammen. Hyggelig. Husk å spise sunt og variert, Erik. Takk, mamma. Det lover jeg å prøve. Hei, Anna. Det er koselig å sitte her sammen. Hei, Erik. Ja, det er veldig hyggelig. Hva holder du i hånden? Ser ut som et skjell. Ja, det er et skjell jeg fant i Bodø forrige sommer. Havet var så blått, og jeg elsker lyden av bølgene. Det høres fantastisk ut. Har du flere suvenirer? Ja, jeg samler små ting fra hvert sted jeg besøker. Skjell, steiner og noen ganger postkort. Jeg har et postkort her, fra Bergen. Å, det er vakkert. Jeg liker Bergen veldig godt. Jeg også. Jeg fikk postkortet av broren min. Han var der i fjor høst og tenkte på meg. Så fint. Har du noen andre minner fra reiser? Ja, jeg har en liten kopp fra Stavanger. Den står hjemme på hylla mi. Jeg har et lite bilde fra Ålesund. Jeg tok det selv. Det minner meg om en fin tur med min mor. Det er hyggelig å ha minner fra steder man har vært. Ja, jeg liker å se på suvenirene og huske øyeblikkene. Noen ganger kjenner jeg nesten lukten fra havet igjen. Eller smaken av is fra en fin sommerdag. Sant. Hva er ditt beste reiseminne, Anna? Kanskje da jeg besøkte Lofoten og så midnattssolen. Det var så magisk og stille. Jeg har aldri vært i Lofoten. Jeg vil reise dit en dag. Du burde dra dit. Naturen er så vakker. Takk for tipset. Jeg skal spare et lite skjell om jeg drar. Gjør det. Suvenirer gjør minnene sterkere. Hva skal du gjøre med skjellene dine? Jeg legger dem i et glass på stua hjemme. Da kan jeg tenke på reisen hver dag. Det er en fin idé. Jeg tror jeg skal gjøre det samme.